Og så kan vi jo trykke på møbelpakka. Skal vi se litt grann hva møbelpakka er. Den koster 3000 kroner, og her har du alt av møbler og utvendig. Legg merke til at du kan vise det som 2D eller 3D. Det er samme møblene, du bare trykker på øynene på 3D eller 2D, så vises det sånn. Her har du masse utvendig busker, og du har mye innvendig. Du har VVS, masse til VVS, og vi har også for elektro da. Vi kan også se veldig mye tilpasninger for bygg. Vi kan jo bare trykke på den, og så kan vi jo gå og se på tilpasninger for bygg. Her ser vi at vi har jo laget en masse slabber, der har det vist tidligere, og så ser vi masse veggtyper, vindustyper. At det her vil du da kunne lage med TurboCAD alt sammen. Og vi har forhåndslaget veldig mange av de her. Du kan lage, ja, det går litt fort her, det er vanskelig å kommentere etterpå, men det er bare for at du skal se det, hva som ligger her, og da ligger jo det her på medlem. Her har du parametrisk reisverk. Her kan du se både film og video. Og du kan helt oppe på toppen der, så kan du klikke på videoer eller galleri eller ja, vi har også gratis nyhetsbrev, så det er bare å skrive inn e-posten din, og vi hjelper folk over nettverket. Vi hjelper TeamViewer. Der har du Daknors PC og din PC. Og ikke sant, det med kurs i Spania og Riga og Bergen. Vi anbefaler at du bruker sommeren nå til å trene trene sammen med de forskjellige videoene, for da blir det veldig mye lettere å være med på en kurs. Medlemmer får 2000 kroner avslag, og det er bare å melde seg på. Du kan se en oversikt her over hvor vi har de forskjellige kursene og datoene, og vær så snill og meld deg på i god tid, for da blir det mye lettere for oss. Og det er ingen bindende påmelding, men det er kun ment som en oversikt over de som er interessert. Hvis du melder deg på, da fyller du ut navnet og adresse her, huker av de forskjellige ting, og så sier du at jeg har lest betingelsene, og de ser du til høyre der da. Det er veldig lite betingelser. Det er ikke noe bindende i det hele tatt. Da går vi videre, og så skal vi se på vi kan starte først med å se på noen bilder. Det her er jo et hus som jeg tegnet i forbindelse med en video som jeg laget i fjor. Og her har vi ryggesymbolet som er helt parametrisk, hvor du kan sette inn lengde og høyde og takvinkel. Og da har du vel ca. 50 innstillinger da. Det her er skjærgårdshallen i Bamble. Og kan se, her går vi tilbake til samme huset. Og bare vise, her ser du hvordan det ser ut med hidden line, og etter at vi har lagt på litt tekstur da, så kan du se at du kan få det veldig bra. Og da du tegner, så genererer den jo da også automatisk sånne arbeidstegninger, både i plantegninger og fasadetegninger da. Skal vi se, vi kan lokke den. Alt det her ligger inne på TurboCAD, så kan du bare gå inn. Her kan du se en film av ryggesymbolet. Her viser jeg bare litt grann de første få sekundene av den filmen, men her kan du da sette det inn i, og da kan du skru på vinduer og ting etterpå. Skal vi se, her viser jeg at det er veldig masse filmer som du kan se. Masse opplæringsfilmer, og også noen andre filmer da. Oppe til her er et bygg som jeg har tegnet for et par år siden. Og her sånn kan vi bare se fullt av vann og avløp. Og det er fullt av møbler, det er sanitær, alt er koblet sammen. Her ser du at jeg følger en
alt sammen ferdig. Jeg skal jobbe enda mer med det her og få litt Ja. bedre lys. Men jeg Her synes sånn så hører du bak, så hører du da en kommentar da. Vi kan bare også se på Langsund kirke for eksempel. Her har vi tegnet opp den, og det gjorde jeg i forbindelse med at jeg tegnet opp den nye scenen bak. Så hvis du går inn og vil lure på hvordan, hvordan ting skal bygges opp inne i kirka, så kan du bare gå inn og se på den filmen. Her sånn tar jeg bare et lite klipp og bare vise litt av det da. Jeg kan hoppe litt fremover her. Og hvis du vil se hvordan jeg har tegnet den, så ligger det også videoopplæring på hvordan jeg har tegnet opp det her. Her hørte jeg noe klamring bak, og da får vi bare si at det var da nede på kirkerommet da, kan vi si. At de holdt på å lage til noe kirkekaffe.